Faren min kom jo i fengsel omtrent da jeg ble født, og så har han jo sittet omtrent hele oppveksten. Han har sittet inne i fengsel. Jeg tror det er bra for barn å få en forklarelse til hvorfor foreldrene ikke er der. At sønnen min hadde det både tøft og godt mens jeg satt inne. Men det er klart, han tenker jo sitt han også, for han var jo veldig bekymret for faren sin. Det er jo veldig rart å skal sitte og prate om hvordan det er å være pappa og sitte i fengsel og leve et kriminelt liv. Og du vet du har barn som er bekymret for deg da, for hvordan ting kanskje går. Selv om de kanskje ikke sier det til deg, så har de en mamma som de kanskje sier det til, ikke sant? For unger er veldig spesielle, og det er ikke bestandig de viser sin sårbarhet til pappaen sin, for eksempel da. Barna har bedre å få vite hva som har skjedd, enn at de skal gjette eller fantasere seg til årsaker. Derfor er det viktig at de får noen forklaringer på hva det er som har foregått. Jeg følte at jeg levde uviten om min egen far, når kanskje andre fremmede visste mer om pappa enn meg. Og det var en veldig ubehagelig følelse. Så jeg synes virkelig man burde få vite så mye man kan da, omtrent, ja, av hvorfor foreldrene er borte. En del fosterforeldre er usikre på barnas foreldre, og det gjør det vanskelig for dem å snakke om foreldrene til barna. Den usikkerheten kan også smitte over på barna selv. Ja, men da må de som har omsorg for barnet få riktig informasjon, og den er som oftest taushetsbelagt. Så da er det sånn at den innsatte må sørge for at riktig informasjon blir gitt. Jeg tenkte kanskje det var greit for deg å vite hvorfor jeg er her også, eller? Ja, så bra. Ja, for det er jo fordi jeg har vært voldelig da. Ikke mot henne, men mot en annen på byen. Du trenger ikke å fortelle henne om akkurat, liksom. Nei, klart. Hvis du vil vite litt om hvordan det er her og sånn da, kan du ta kontakt med Wayback eller Fri. Ja. Og de sitter med masse informasjon. Flott. Og de har masse tips til hvordan du kan prate med ungen om det og den slags da. Bra. Det skal jeg gjøre. Da jeg var liten så fortalte alltid mamma at pappa var en tyv, og snakket om det som vi hadde sett på TV. Det spørs jo hva den andre forelderen forteller sine barn da. Det kan jo også være et stort problem. Hvor da de sitter og sier, nei, pappa er jo den drittsekken han er farlig. Og sånne ting, at det er klart, da blir ungene bekymret. Da begynner de å tenke. Og det er jo ikke bra. Ja, mammaen til sønnen min, hun var en enestående dame. Så hun pratet jo en del med våre sønn om hvorfor pappa satt inne. Men hun visste jo ikke grunnen, men at jeg hadde bare gjort noen dumme valg. Men hun var heller ikke klar over hva jeg drev med. Det var jeg ikke før lenge etterpå. Det barnet får vite må være sant, men man trenger ikke si alt. Men man må heller ikke komme med nødløgner som for eksempel at han er på ferie eller jobber på plattform. Da jeg først fikk forklaring at pappa var uskyldig, så trodde jeg definitivt på han de første kanskje 2-3 gangene, og så begynte det å skurre veldig mye at han sa at han var uskyldig, men at han fortsatt aldri kom ut av fengsel. Hvem skal barna stole på? Foreldrene eller rettsapparatet? I de tilfeller hvor foreldre hevder at de er uskyldig dømt, og andre sier at de har gjort det, så kommer barnet i en konflikt. Og da er det viktig at foreldre reflekterer over hva betyr dette for barnet mitt? Så det ble bare verre og verre desto mer han sa at han var uskyldig, for da trodde jeg ikke på noen ting han sa egentlig. Jeg tenkte at alt han sa bare var en løgn. Pappa, hvorfor er du egentlig her? Fordi jeg har gjort noe dumt. Hva da? Jeg synes det er litt vanskelig å fortelle om det nå, egentlig. Det er så teit og dumt. Men jeg skal fortelle deg det neste gang du kommer, ok? Hvor fint du tegner.
unger er utrolig snåle og smarte. De spør og graver på mange forskjellige måter, da. Og så er det jo viktig å gi dem et greit svar også, da, synes jeg. Det kommer jo... Klart, har du gjort noen stygge ting, så er det ting du ikke skal fortelle dem i det hele tatt, for det er ikke noe som er sunt for unger å høre. Men det er jo bare å si at du har gjort noen dumme valg her i livet, og det er jo det enkleste svaret du kan. Og det greieste svaret gi, da. Hvis man har gjort noe som ikke er så bra, så er det likevel viktig å fortelle sannheten om det og prøve å være ærlig så langt det lar seg gjøre. Da kan det være godt å finne støtte eller snakke med noen om hvordan du skal håndtere situasjonen. Det beste er at foreldrene prøver å vise at de tar ansvar for det de har gjort. Ja, hva du synes er vanskelig, da? Nei, det er liksom det å fortelle på en måte så barna ikke tror jeg er en slem person, da. For innerst inne jeg er jo ikke en slem person. Jeg måtte syke meg opp og tenke gjennom hvordan jeg skulle si det. Men jeg fikk hjelp fra en dame på FRI. Husker du det du spurte om meg sist gang? Det er sånn at pappa har gjort noe veldig dumt. Jeg kranglet med en annen kar, og så slo jeg han. Og det er jo ikke lov, ikke sant? Så da måtte jeg i fengsel, som straff. Jeg angrer veldig på det, både på at jeg skadet han, men også på at jeg må være her, sånn at jeg ikke kan være sammen med deg. Vet du hva fengsel er for noe? Nei. Det er litt som å bli sendt opp på rommet, bare mye, mye verre. Du blir innelåst, og så må du være der lenge. Fordi du har gjort noe som absolutt ikke er lov. Kan jeg komme i fengsel? Nei, du kan ikke komme i fengsel. Det er jo veldig trist for den det gjelder, da, som sitter inne og venter på besøk. Og så går de og gleder seg hele uka, ikke sant? Og jo mer dette nærmer seg den dagen du skal ha besøk, så er jo enkelte helt i 100 av glede, ikke sant, for endelig å se igjen sine nærmeste, kanskje, da. Eller en kjæreste, eller hva det nå enn er. Så får du da den i trynet noen timer i forveien, at men beklager, men du får ikke noe besøk i dag. Besøket ditt uteblir. Den er veldig, veldig vanskelig for veldig mange å takle, for veldig mange er sårbare. Ja. Og at de da går på en liten smell, det er jo fullt forståelig. Det er tross alt mennesker dette også. Altså, det er ekstra leit å sitte her og vente på besøk, og så ringer moren og sier at barna er opptatt med noe annet. Du begynner jo å tro at kanskje hun holder igjen, ikke sant? Eller at barna ikke vil. Og alle vi som sitter inne, vi reagerer jo forskjellig. Mange blir ordentlig forbanna, skuffa og klikker, ikke sant? Men det gjør jo da ting bare vondt verre for deg selv, da. Men jeg har begynt å tenke litt annerledes på det nå. Jeg skjønner jo at de har et liv utenom dette her, og det må de få lov til. Det er jo urimelig av meg å drive og kreve at de skal ta bil timesvis hver helg, bare for å treffe meg. Mange reagerer jo med sinne, mange setter seg ned og griner, ikke sant? Og da er det greit å kunne kanskje ha noen å prate med. Hva foreldre som sitter inne bør gjøre med barna sine, det er å prøve å opprettholde den kontakten også. Og må de bare begynne der, og så må de ikke gi opp. Selv om det kanskje virker tungt når du sitter inne, så bare stå i det der og da, og oppsøk hjelp. Vi har et kurs Ja, ok. som handler om hvordan foreldre liksom kan blant annet ivareta barna. Når du sitter inne, så får du også tid til å reflektere over hvordan takler barna dette. Det er klart at det går jo inn på en, og i hvert fall da når du har hatt ganske grei kontakt med dem hele tiden, da. Så det er klart at da når du ikke får sett, ungen får ikke sett pappaen sin, pappa får ikke sett sønnen sin, eller barna sine, så er det klart det blir veldig tøft begge veier. Det gjør jo det.
Det som betydde mest for meg da når jeg pratet med han i telefon, det var å vite at han hadde det bra med seg selv. Ja. Det roet ned meg. Det var det viktigste for min del, er at så lenge jeg vet at ungene mine har det bra, så er det egentlig samme pokkeren med resten, for å si det sånn da.